Og siste gang var I 1959. Jeg kom der som dekksgutt I sommeren, og vinteren på våren var det skjedd. Da var 90 meter av den moloen altså blåst vekk av sjøen. Så fikk de vite om en, fransk oppfinnelse, en tetrapode, sånn firearmet betonguhyre. Og det ble redningen. Nå har de fått trygg havn. De har riktig nok tatt vare på en ekstra liten runde, 5, 6, 7 sånne svære elementer, tilfelle umulig skulle skje om igjen. Og så har de da etter hvert midt på 70-tallet også fått kai. Så vi får jo se I kveld, håper alle oppe når vi går inn I Berlevåg. Det veldig spennende å smette inn den lille trange moloåpningen. Og så møter vi jo også Hurtigrute omkring Berlevåg. Kan det hende at en går utenom Berlevåg? Å ja da, det kan hende. Det hender jo på virkelig ille dager at Hurtigruta går I strak rute fra Honningsvåg til Kirkenes eller Vadsø. Men sånt kan jo skje I dag også med disse store hurtigrutene. Jeg var selv med på Trollfjord på en av sine første turer. Det var I oktober. Vi kom aldri lenger enn til Kjøllefjord. Så ille var det. Og, så det man forberedt på. Men Finnmarka nok mest utsatt, og ikke minst Vardø. Jeg hørte en fugl synge om at du har gifta deg på en hurtigrute. Kan du være så privat at du avslører litt om det? Ja, det kan jeg godt. Både hun og jeg stolt over det, at vi har gifta oss på hurtigruta. Jeg tror vi var de første I hurtigrutens historie som holdt bryllup ombord på hurtigruta. Det skjedde I Bergen for 36 år siden. Jeg husker aldri helt det der, vet du. Mennene gjør ikke det. Og skal vi ringe kona? Ja, jeg redd hun nå sitter og lurer på om jeg husker det. Men I hvert fall så gjorde vi det. Og det var varslet. Det var storm. Det hadde vært storm I uker. Og forferdelige overskrifter I Aftenposten. Jeg husker det sto et sted om en fergetur oppe I Trøndelag. Mann brakk ryggen. Verste uvær I manns minne. Men så var det en liten trøstende notis. Skreien har greid seg bra I uværet. Men vi kom oss av gårde, og det var havblikk da vi kom på stand. Vi gifte oss på Hurtigruta. Men sa du hvilken båt? Ja, Håkon Jarl. Det har alltid vært min båt, Håkon Jarl. Og jeg kan anbefale foreldre som har barn I gifteferdig alder at det lurt å gifte seg på Hurtigruta, for det holder altså fortsatt etter 36 år. Og min sønn jo oppkalt etter en hurtigrute. Han ble født på Kirkenes, og det kom en hurtigrute sigende inn da jeg satt der og skulle være barsfar og være med på det hele. Da sa jeg til kona da at vi oppkaller den etter den hurtigruta som anløper nå, hvis det blir en gutt. Det var jo så mange jarler på den tiden, vet du. Og det stønte hun tilbake at det var en vakker tanke. Men så viste det at det var Vesterålen som han løp den dagen. Vi kunne ikke kalle ham Vesterålen Jonsson. Ikke helt bra. Så I stedet så tok vi båten dagen etter, og det var da ærlig. Ja. Så du juksa litt da? Juksa litt. Ja, du gjorde det. Men det gjør vi jo gjerne. Hvis du kan velge hvilken hurtigrute du helst vil dra ut med neste gang, Ja, jeg vet ikke om jeg tør si det. Nei. Jeg vet jo at alle synes at dette det beste. Det synes alle som på en båt som regel. De blir glad I en båt. Du vet, enhver båt har sjel. Ja. Men det ulike sjeler. Det det jo. Ja, og Polarlys mitt favorittskip. Det har en annen arkitektonisk løsning enn alle de andre. Og jeg ofte undret meg over at de ikke fortsatte med den I stedet for å gå på disse tre enorme båtene. Men det nå mitt syn, så jeg hadde en tid 17. mai på rad som reiseleder, og da ba jeg alltid om å få være på Polarlys. Men jeg vil tro at som gammel dekksgutt så tar du gjerne en tur med Nordstjern eller en av de eldste også. Jeg må jo si, da dere sendte fra Rørvik forleden kveld, og der lå den store fine, og så kommer den gamle Nordstjernen inn der. Det synes jeg var, da fikk jeg en liten dråpe I øyekroken. Ja. Jeg synes det noe ved den, det personligheter. Og så det lyden.
Du kjenner, nå har vi litt sjø her. Ja. Og vi har vel en... Ja, kan vi sikkert liten storm nå, vil du tro? Ja, vi kan jo si det en sånn grenseland mellom kuling og storm. Mm. Og vi hører det liksom riste litt I rand og sånn, men disse gamle båtene, de smøg seg I bølgene, og de levde jo. Det var knirket og knaket, jeg glemmer aldri julaften. Ut varangeren, Hurtigruten-boken, skjønner du, den jo blitt til her I Finnmark. Her jeg satt og skrev den, oppe I Pasvikdalen, hvor vi bodde et par år. Og så måtte jeg jo kunne skildre en julekveld ombord, så vi dro av gårde, med gamle Vesterålen. Og vi kom ut og rundet Vardø, midt på dagen der. Og det var altså en julekonsert, bare I de lydene som denne gamle båten skapte. Inntil en annen lyd fylte radiostasjonen. Da kom først kapteinen og stakk hodet inn, og så kom en los og stod og lyttet. Ingen sa noen ting, og hva var det? Det var Mahalia Jackson, Silent Night. Så med den I ørene rundet vi Vardø denne julekvelden. Glemmer det aldri. Var ikke det en liten kontrast da? Det var selvsagt. Mahalia Jackson. Ja, men du vet, sjøfolk litt romantiske, og det tror jeg også. Så jeg synes det var et øyeblikk. Kanskje det nettopp var kontrasten som gjorde at det var... Det ville jeg nesten tro, ja. Du vet, jul på Hurtigruten jo etter hvert blitt populært, og jeg tror jeg har hatt fem eller seks julekvelder på Hurtigruten, delvis med familie, og det en stor opplevelse. Stillheten, lyset, solyset, det kan jeg anbefale, og så slipper man alt syre hjemme. Ja, men hvis det blir sånn som dette her, vil ikke da juletreet trille langs døkken og så videre, eller? Selvsagt kan det skje, men du skjønner juletreet, det surrer de også I taket. Åja, så det står det. Så det står. Men det har jo, jeg har alle de julekveldene, eller de juleturene jeg har hatt, så kan jeg knapt huske at jeg har hatt uvær. Det ikke så mye uvær på vinteren som folk tror. En kaptein fortalte meg en gang at det gjerne I brytningen mellom sesongene, altså høst, vinter og vinter, vår, som det ofte kan være litt rufset, men dette har ikke nok greie på. Så det ikke helt stup mørkt hele dagen heller, som mange tror? Langt ifra. Det jo et lys, for det første jo lys den 3-4 timer selv lengst nord, og så det jo snøen skinner, og så har vi nordlys, stjernehimmel, så det veldig spennende. Kle godt på seg, gå på dekk. Du vet, alle disse båtene kan man gå runder på, og de ivrigste til å gå, det jo tyskerne. Uansett hvor surt og kaldt det så møter du alltid noen tyskere på dekk. Og de går, jeg sikker på, det tyskere som har gått fra Bergen til Kirkenes og ned igjen. Ombord. Ja, vi ser det her og nede på 50 dekk rundt og rundt. Det imponerende. Ja, men det jo godt å få trim, fordi det blir jo faktisk sagt at man kan legge på seg... På en 11-dagers reise så kan man legge på seg 5-6 kilo, fordi det så mye god mat. Ja, det har aldri jeg gjort, men det sikkert mulig. Det gjelder kanskje å trimme rundt på dekket da, hvis du går langt nok. Ja da. Hyggelig å snakke med deg, Paul, men skal vi avslutte med en liten historie? Jeg fant I en av bøkene dine som jeg synes veldig søt, som handler om en slipsnål. Ja. Eller kan gi deg det stikkordet, slipsnål. Slipsnål. Da, så kan du finne historien. Ja, dette en fisker fra Kjøllefjord, som jeg kjente en del år. Nå han borte dessverre, men jeg har faktisk I dag vært og besøkt hans enkel, mens jeg ventet på dere, god Dagny. Så nå håper jeg hun hører på oss. For dette skal handle om han Martin, mannen hennes. Han sier slik om Hurtigruta. Jeg tror Hurtigruta... har en veldig følelsesmessig betydning blant folk her oppe, og spesielt blant oss fiskere. Når man på sjøen, så passerer det jo båter av alle størrelser og slag. Vi glor nu på dem. Det jo ikke så mye ellers å glo på, men de angår oss liksom ikke. Men så kommer Hurtigruta. Da plutselig blir kallen våken. Den båten det noe spesielt med. Det våres båt. Ikke min, men våres båt. En god kjenning som hører kysten og oss selv, sier han. Ikke en hvilken som helst jernholk, men en del av livet omkring oss. Et bånd som knytter oss sammen langs kysten. Men dessverre så blir jo Hurtigruta og gammel og mett av dagen, og ender vel som spiker.
Jeg skulle gjerne ha vært eier av en sånn spiker. Pika det skulle jeg ha brukt den som slepsnål. Tusen takk for praten, Pål Espelin Jonsson. Slettnes på Nordkinnhalvøya, verdens nordligste fastlandsfyr. Fyret som møter selve Nordishavet på sitt mest brutale. For slik ligger de ishavsfyrene, på de ytterste og til dels mest øde kystområdene, og viser vei langs Finnmarkskysten. Slettnes ble bygget i 1905 og feirer 100 år sammen med nasjonen Norge. Hit går det vei fra Gamvik, og mange turister besøker dette fyret hvert år. Ikke minst for å oppleve det dramatiske været. Frem til 1973 var Slettnes en familiestasjon med 4 ansatte. Det ser vi på antall naust og antall utedo. Mellom kajen og naustene står resten etter det finurlige slipsystemet de hadde her på Slettnes, for å få 4 båter inn i hvert sitt naust. Slettnes og de andre Finnmarksfyrene ble enten brent eller sprengt under siste krig. Derfor er det lite igjen av de opprinnelige bygningene. På Slettnes sto bare halve tårnet igjen når gjenoppbyggingen startet. Tårnet var det 10 ringer igjen, altså denne ringen. Åja. Tårnet sto igjen etter å sprengt. Det ble sprengt i 44. Men husene var igjen med jorda? Ja, husene var igjen med jorda. For en utsikt. Ja. Helt formidabelt på en dag som i dag med brenninger og greier. Ja. Så ser du bryt her borte. Her er det faktisk, vi kaller for tørrbøa. Og der har vi en kolossal stor selkoloni. Og det største sel... Sel som holder til på... Det, har vi, det, er det, største, det er jo det største sel vi har i Norge. Det har vært. Ja,
være oppe I et par hundre stykker liggende her på kjæra. På alle bemannete fyrstasjoner værobservasjoner en viktig del av arbeidet. På Slettnes betyr det vind, temperatur og nedbørsmålinger hver tredje time. Vi har hatt noen ferske aviser, vet du hva? Ja, det har vi. Hvilke Oslo-aviser? Vi har Aftenpost og Tidens Tegn og Arbeiderblad og... Jaha, og Trondheims-aviser det aller nyeste. Ja vel, ja. Det svært mye post her inne, ser jeg. Ja, det jo det. Og Men bøker, meste har vi jo hatt. Vi har mesteparten. Meste har vi jo hatt. Hvor mange stekker post kan vi ha på en sånn tur oppover? Nå, det så høyst forskjellig det. Fra en 500-600 oppover til 800, det på hele turen, ja. Frem og tilbake, ja. Ja vel, ja. Det det. Jeg skulle hatt med I bok. Har dere noe anbefale til lektyre på turen oppover? Ja, det beror på smaken, det. Her har vi jo... Bullmodell. Detektiv. Jaha. Her har vi prisrommet.
Arthur Romrum. Kostar böken här nu något mer än den kostar bokhandeln? Nej, det är samma pris. Ja. Jag ska få den där utformordet kanske. Ja, väl ja. Ska han ha en par skolariser. Ja, apropå, du kan ha något så travligt när posten kommer till dig ombord sånt. Ja, ikke så værst nå efter at jeg har passert Tromsø. Mellom Trondheim og Tromsø har vi det. Mest kjører kanskje? Ja, ja det i Trondheim. No. Men det mikker nok så mye av og på kysten. Ja, det gjør det. Vi begynner dagene for oss nå her etter. Jeg har passert Tromsø. Jaha. Men så mellom Trondheim og Tromsø er det nok så stritt. Det den første dagen da. Det vel minst to mann her ombord i postbygaren for å greie posten på stedene på. De har jo anløp både natt og dag. Ja, vi tre mann fra Trondheim. Og to mann fra Bodø oppover. Ja, hvor mye blir det her? Det var den boka der, ja. Så var det de av hvita. Og så frimerk. Det blir 1 krone og 50 øre da. 1,50 kroner. Jeg kan ikke veksle 10 kroner, ja, det kan du. Ja, du kan jo nok så mye penger ombord i en sånn postbagasjebank. Nå, ja. Du lønner seg kanskje å blinde, da? I aviskassa, så har vi ikke så fælt mye, da. Nei. Ellers har vi noe mye kaffe der. Jaha. Skal vi snart begynne å krysse posten? Ja, vi kan ta noe langt inn. Vi kan bli ferdig med det her. Vi har en del å krysse last og så bort inn her. Ja. Ja, vent. Kan jeg må det legge rett, da. Ja, vent. Vil du bli med Tromsø? Tromsø. Valsjøruta. Valsjøen. Buresundsruta. Buresund. Indremalangen. Indremalangen. Valeruta. Valeruta. Senjaen. Senjaen. Nikkeby. Nikkeby. Og Altafjord. Altafjord på Tromsø, ja. Kautokeino. Kautokeino samme vei. Kjoten. Kjoten. Mosfjord. Mosfjord. Jo, det er Nes. Ja vel, da går på Tromsø. Kiberg. Kiberg og i Vatsø. Finkom Kjela. Det er Bælvåg, ja. Holmak. Holmak i Vatsø. Seida. Seida i Vatsø, ja. Harlekenjark. Samme vei. Thank you.
Vi har fått en mail fra reiselederen på MS Nordnorge. Han påstår at han ganske ny der borte og ikke vet hva dette dreier seg om. Men jeg kjenner mine kollegaer på MS Nordnorge såpass godt. Jeg vet at de kommer til å gi 100% i kveld. Så vi får bare gi 110%, og da slår vi det. Så møt opp klokken 11 til vinkekonkurranse. Ladies and gentlemen, I just got an email from the tour leader on the MS Nordkap. They are playing tricks with us. They are saying they don't know what this waving competition is about. But I do know my colleagues on the MS Nordkap. They are going to give 100% to be the strongest and best ship today, but they don't have a chance. Because I know that you will all give 110%. So come out at 11 o'clock. Meine Damen und Herren, es war ein Mitteilung wegen unserer Winkenwettbewerb. Ich habe eine E-Mail von die Reisleiter an MS Nordkap bekommen. Er sagt, er hat keine Ahnung, was dieser Winkenwettbewerb ist. Aber ich kenne sehr gut meine Kollegen auf die Nordkap und sie wollen uns reinlegen. Es ist überhaupt nicht die Wahrheit, was er sagt. So, wir hoffen wirklich, und dass sie alle, absolut alle, um 11 Uhr rauskommen. So etwas, das können wir nicht haben. So, 11 Uhr treffen wir uns draußen. Danke. Hver dag får 35 steder mellom Bergen og Kirkenes to hurtigruter på besøk, en på vei sydover og en på vei nordover. Når en er kommet til Kirkenes for å snu en tidlig morgen, for eksempel, treffes to andre i Måløy, to i Trondheim, to ved Ørnes syd for Bodø, to i Harstad, to i Havøysund, mens en ligger over i Bergen. Tilsammen 12 skip som pendler på denne strekningen. Etter de flestes mening, så sikkert som en klokk. De som steller med Hurtigruten bruker sammenligninger som at den er landsdelens livsnerve eller landsdelens pulsåre på kommunikasjonssektoren. Ja, vi blir litt sen. Det er mellom 270 kasser. Ja. Klokka. Det som ofte tar tid er altså inn til anløpene. Der kan det kuttes ned på tiden med moderne båter. Og ved anløpsstedene, der det skal skje veldig mye, er det hurtigruteselskapene mener de skal knipe inn mye med mer moderne laste- eller losseinnretninger. Rasjonaliseres vekk, synes ingen på disse stedene at de har råd til å bli. Passasjertrafikken kan nok kanskje være noe ujevn innimellom, men godsmengdene både sydover og nordover er stabile og livsnødvendige. I de nordligste distriktene av landet vårt
trenges daglige tilførsler av sydfrukter som bananer og appelsiner, eller for den saks skyld av kålrabi og gulrøtter. Vi snakket med flere langs kysten, og ingen av dem hadde noen tro på at noe annet transporttilbud kunne yte den servicen som Hurtigruten gjør, med samme regularitet og sikkerhet. Og innenfor de lokale distrikter, for eksempel i Finnmark, som er veifattig, særlig i vinterstid, skal viktige varer som melk spres rundt hver eneste dag. En annen samfunnsgode, som de fleste vel ser på som en selvfølgelighet, er posten. Den skal frem, og det som ikke kan sendes med fly, finner gjerne veien og bor i Hurtigruten. Kanskje må den omlastes underveis, men folk i utkant-Norge er vant til at det tar litt tid. Går ikke Hurtigruten, blir det kanskje enda lenger mellom hver gang de får pakkepost. Selvsagt blir spørsmålet om penger brakt inn. Men det er mange som mener at penger ikke er noen relevant måleenhet akkurat i denne sammenhengen. For mange søringer er det en ting så selvfølgelig at det ikke snakkes om engang, det at de kan reise dit de vil når det passer dem. Det er imidlertid ikke alle steder det er like selvfølgelig. Gamvik ligger på Nordkynhalvøya, og der kan ikke engang Hurtigruten legge til kai, men må ankre opp ute på reden, mens skjøtemannskapet bukserer båten sin i all slags vær for å levere varer og folk ombord eller i land. Det hender nok at skipene må gå forbi, men det er den sikreste reisemåte gamvikingene har likevel. Og så sant været er slik at det i det hele tatt lar seg gjøre, så ankrer Hurtigruten opp, som oftest i rute, og representerer en utfartsmulighet.
september dag. Hvor mye er han oppe i nå? Ja, nå var vi oppe i 100 her en liten stund, 100 kilometer i timen. Jeg tror bare at jeg tar den og fikk av den. Nå har han lang kyst, hva kan han si for ekstrem vær? Vi har en lang kyst, og vi har varmt vann som kommer opp langs kysten. Og lavtrykken har en lei tendens til å følge etter det varme vannet. Og da ligger vi litt utsette. Ja, her blåser det godt og ofte. Og ofte kommer det flere lavtrykk på rad her. I fjor kom det 3 stykker på rekke og rad i løpet av noen dager. Da ble det ekstremværvarsel på alle 3. Det var Gudrun, Hårek og Inga, for de som husker det. På kort tid? På noen dager. Og det ofte veldig ekstremt vær i Norge, da kan det bare se her. I løpet av en snau uke har Rogaland hatt besøk av 2 heftige damer. Men stormen Inga i dag var betraktelig mer hissig enn uvær i Gudrun, som var her på lørdag. Da stormen toppet seg rundt middagstider, var det oppe i orkan i kastene. Hele havet veltet innover Mortavik og fergeleie. Her i Boknafjordsambandet måtte fergene gi opp litt før klokka 12. Da var bølgene så svære at fergene ikke klarte å ta dem. Dessuten så ble fergeleie her i Mortavik og Arsvågen stengt. I Tananger ble moloen liten i dag. Mange var ute for å kjenne elementene. Men sånn som været herjet var ikke det uten risiko. Stormen har tatt et skikkelig tak i Bodø-folket det siste døgnet. Og ennå har den ikke sluppet. Det har blåst opp til orkan i kastene, med de problemer det har skapt. En lang rekke veier i Nordland er fortsatt stengt, og i går kveld var det så å si stopp i all flytrafikk i fylket. I dag har det gått bedre, men flere små flyplasser er fortsatt stengt. Verst har været vært her i Bodø. På Indre Havn er flere seilbåter og andre fritidsbåter brukket ned av storm og is. Flere fritidsbåter kommer til å forsvinne i dypet dersom eierne ikke fjerner ismassene. Denne verneverdige båten, som heter Hekkingen og som tilhører Nordland fylkeskommune, slet seg i orkankastene i natt og havnet i fjæresteinen. Men en trøst er det i det elendige været. Sola tittet fram i Bodø i dag, for aller første gang i år. Det går mot lysere tider i nord. Allerede i ettermiddag begynte vinden å øke på, som her i gjestehavna i Kristiansand. Og folk som fremdeles hadde båtene ute, prøvde å få dem sikret mot de kraftige bølgene og uværet. Ja, det blåser litt. Jeg måtte sette på tøyninga og henge opp flere fender, altså. Det ser bra ut. Har du opplevd noe sånn før? Ja, jeg kommer fra Finnmark, så det er ikke uvanlig det her. Etter hvert steg vannet kraftig, og vinden fortsatte å øke. Politiet måtte blant annet ut for å redde biler. Her frykter de at mennesker satt fast i bilen, noe som heldigvis ikke var tilfelle. På flere sjønære restauranter, som her på Sjøhuset i Kristiansand, sto vannet langt inn i restauranten. 10 år gammel Thomas Vågsås Høyland debuterte som videofotograf da han fanget inn denne dramatikken i Stoknesbukta på Launes i mandag lørdag ettermiddag. Ja, det er sånn. I de verste orkankastene lørdag var det vanskelig å stå oppreist i båthavna på Vågshavn på Lista. Det er et forferdelig uvær i Nord-Troms og Finnmark i dag. Stengte veier, kansellerte fly- og båtforbindelser lammer store deler av trafikken og skaper problemer for fiskeflåten. Aller verst er det på kysten utenfor Finnmark, der vinden er av orkanstyrke og bølgehøyden er 9 meter. Flere steder i Finnmark har vært flere timer uten telefonforbindelse, men det er så langt ikke meldt om noen oppdrag for redningstjenesten.
Etter mye slit klarte disse karene på kaja I Vadsø å sikre båten I stormen. Det ser ille ut for moloen som I ferd med å gå I oppløsning. Uværet skal roe seg utover natten I Vestfinnmark, I øst fra I morgen tidlig. Havet vrenger seg langs Vestlandskysten I dag. Over hele Måløy høres et skingrende hyl når uværet treffer brua med stor kraft ifra sør. Og I dag når vinden orkan styrker. For større kjøretøy det utrygt å passere over til fastlandet under de hardeste kasta, og politiet vurderer lenge å stenge brua. Men julegrana midt I Måløy by helt strålende stand. Det godt å stå litt I en stad der det litt lunere. Her var det litt bedre. Men folk på kysten jo vane med sterke vinder. Tydeligvis. Men av og til så blir det rett og slett litt for sterkt. Og starten på 1992, da var ikke noe særlig bra. Den starten på året det mange som husker. For da blåste det noe helt enormt opp på hele Nordvestlandet. Med vind opp mot 200 km I time. Så masse. Nesten som en tropisk orkan, eller faktisk som en svak tropisk orkan. Og sterkeste som har blitt målt I Norge noensinne. Tropiske orkaner heldigvis ikke noe vi har her. Nei, de liker heldigvis litt varmere hav enn det vi kan by på her oppe I Norge, så det slipper vi å slite med. Men selv om denne nyttårsorkanen ikke var en tropisk orkan, så var det virkelig en orkan som herja vilt. Det var tidlig om morgenen første nyttårsdag det hele startet. På Nordmøre, I Romsdal og på Sunnmøre, I Sogn og Fjordane og etter hvert også I Trøndelag. Den verste orkanen I manns minne slo ned som et sjokk, enda stormen var varslet, men ingen hadde ventet det skulle gå så gale som det gjorde. Over 100 knop I kastet ble målt. Det rekord, og I gjennomsnitt 30 knop sterkere enn sist vi hadde orkan her I desember 1988. Båter, mange flere enn denne, var I havsnau og gikk på grunn. Men hjelpen kom fram, og liv gikk ikke tapt selv om det var nære på I mange tilfeller. Redningstjenester var på plass og gjorde en flott innsats, også for de som hamna I fjøresteinene og måtte drages til sjøs igjen, slik som denne trålaren I Ålesund. Vinden piska opp stein fra vegfyllingene og gjorde trafikken vanskelig. Akkurat slik som bårene som slo over moloene og kajkantene. All trafikk til sjøs ble innstilt. Vegar måtte stenges. Med andre ord, all kommunikasjon stansa opp I en hel landsdel. Strømtilførselen og telefonsambandet ble brutt I by som I bygd. Ingen kontakt mellom mennesker var råd. Det ble et voldsomt uvær I januar I år, og hva skjedde egentlig? Det var I Nord-Norge. Det lå et høytrykk over Kolahalvøyen, så kom det lavtrykk inn I havet I vest. Og de liksom trykket mot hverandre, så du fikk en helt vanvittig kraftig vind, orkanstyrke fra sør. Det ganske uvanlig der. Og den førte til? Nei, dette var midt på vinteren, så det var jo, jeg vet ikke hvor kaldt, men sikkert minus 10 grader. Og når det da blåser orkanstyrke I flere dager på rad, så det merkes ganske godt. Så blir det kaldt. Dette Narve vi snakker om nå. Dette Narve. Stormen som nå har fått navnet Narve på vei innover kysten av Nord-Norge. I løpet av det neste døgnet kan stormen komme opp I orkan. Sivilforsvaret I Hammerfest har jobbet I hele natt og dag for å sikre løse gjenstander. Denne stålkonteineren har fått hard medfart I vind. 15 hus I Vestfinnmark har de siste dagene fått skader av vind. Vi surrer rundt kassen her under. Rundt der. Vi har kassen her. Tross den kraftige vind har ikke alle tatt sine forhåndsregler. Sivilforsvaret ber nå innbyggerne ta uværet på alvor. Store takplater flyr gjennom lufta. De 60 knop I kastene og umulig å stå støtt. Mange hus har fått store skader I uværet.
Brannvesenet jobbet hardt i dag for å sikre tak og løse gjenstander. Områder ble sperret av. Flere skoler og barnehager måtte evakueres. Det var ikke forsvarlig å slippe barna ut på egen hånd. Det var Sørfylket som først fikk føling med stormen Narve. Det er lenge siden det ble så sterk. Ja, det er mange år siden. Nå begynner vi å ha is over. Det er jo 0 grader ut. Også her i Mortsund i Lofoten fikk de føle stormen i januar. For det har vært flere stormer og fra flere vindretninger. Storm kombinert med høg flo gjorde at havet fikk ekstra godt tak. Og bor man i havkanten, må man regne med at en og annen stein kan bli kastet på land. Så man har flyttet de storsteinene bak meg flere meter og rasert begge inngangene mine. Og det er jo tydelig at man har fått naturtomt. Meteorologisk institutt kan foreløpig ikke si om stormene denne måneden er helt spesielle sett i forhold til andre år. Men det som er klart er at temperaturen har ligget 3-4,5 grad over normalen for januar, og det er mye. Nedbørsmengdene i fylket har variert mye fra sted til sted, men noen steder har hatt 25% mer nedbør enn normalt. Det er mange huseiere i fylket som har mistet deler av taket på hus, fjøs eller naust i stormene. Og for de som er rammet er det selvsagt det de vil huske best fra denne måneden. Noen mistet båtene sine i uværet, og på det verste var det lite man kunne gjøre. Jeg setter ikke livet på å spille på det for å komme hen ombord, altså. Du ser selv hvor ekstremt det er, altså. Det går ikke an å gå på kaja, egentlig. Så kommer det store spørsmålet. Har vi hatt en verre januarmåned før? Statistikker har vi ikke klart å oppdrive i dag, så vi får stol på manns minne. Nei, vi nå faktisk har 70, men så galt har ikke vi vært borti. Så kommer det vel litt an på egen situasjon, og kanskje alder, om det er uværet eller mildværet vi vil huske best. Nå har vi sett hvordan norsk ekstremvær har vært. Hvordan tror du det kommer til å bli i fremtiden? Blir det verre, tror du? Det er det jo mange som lurer på, og ingen som vet. Men mange som har en mening om. Og det er nok mange det som tror at det blir verre, ja. Hva tror du kommer til å skje? Jeg tror i hvert fall det blir varmere og mer nedbør. Det er temmelig sikker på det kommer til å bli. Men mer nedbør, sterkere vind, kraftigere lavtrykk. Været har jo forandret seg gjennom alle tider. Er det litt sånn bølgedaler? Er det bare sånn det er? Ja, jeg tror nok ikke dette er den verste perioden som noensinne har vært i Norge. Men det som er spesielt nå, det er at klimaet forandrer seg veldig raskt. Og da har vi liten oversikt over hvilke konsekvenser det vil få. Så vi vet rett og slett ikke? Vi vet ikke. Hva er konklusjonen din da, tror du? Varmere og våtere, men ikke nødvendigvis villere. Ja, ja, ja! Nei! Det er jo farlig!